Passe dere, gamle koner.
Linda. Bigfoot hus. Det lukter pepperkake. Det er et pepperkakehus! Men snille barn, er dere redde for meg? Å nei! Barna mine! Hans og Grete! Hva skjedde med dem? Hans og Grete? Jeg kjenner igjen de mannene. Rosenhjelm og Blom snakket om dem, som var beige. På tak i Rosenhjelm og Blom skulle jeg brette meg sammen i to patiller og sendte til selveste månen! Hvor er det, Karolina? Skal alle bare dra? Ja. Sir, kan dere være så snill og spare broren min? Thank you.